Sykkel nummer 139. En Harley-Davidson nøkkelhet fra 1946. Sjekk stilen, sjekk stilen. Hallo, hallo. Nå kommer du på bild, vet du. Ja, det kommer. Ja, og så får du Even. Og så får du Even komme opp til meg. Ja, og få kran. Våre hatter møttes. Ok. Beste venner av Oslo mot Oslo 2017. Gratulerer! Det er sant. Det er første plass for veteran. En gang til! Beste veteran Oslo Motorshow 2017, Katarina Synnegren og hennes Harley-Davidson nøkkelhet fra 1946. Gratulerer! Og gratulerer! Ja, takk så mye. Det var jo spennende. Nei, men når det kommer en brud på en nøkkelhet, så blir vi litt nyfikne. Ja. Det må her må ha sin historie. Ja, jo, det har en historie faktisk. Men hur mycket tid har jag på mig? Det tar tid att göra ordningen så här har. Hur mycket tid? Hur länge har du haft den? 7 år. Ja, och varför vill en tjej köpa sig en nøkkelhet? Ja, men det är den bästa. Yeah! Det er den beste høyen, og på Oslo Motorshow 2017 så var det den beste høyen i veteranklassen. Knucklehead Rose! Knucklehead Rose! Ok, nok en gang, grattis Katarina, til lykke og med en kjempeballhøy. Nå får du gå. Ja. Ja, nei, men nok en applaus for Katarina, det er jo så kult. Hold den sekunden, og til og med står den i.